Thank you.
Kjapt minne om neste treningskamp hjemme på Jevnaker 11. februar klokka 13. Da møter Jevnaker Reinsvoll. Thank you.
Da vi inne I de siste 10 minuttene av ordinær spilletid. Thank you.
de siste 5 minuttene av ordinær spilletid. Thank you.
over. Hallingdal vinner 2-1 over Jevnaker. Neste kamp 11. februar mot Eidsvoll.